Er det liksom slutt nå, da? Oi, sånn. Skeptisk til fremmede. Vi er jo alle lært opp av livredde foreldre til ikke å snakke med fremmede. Men vi er jo alle fremmede inntil vi møtes. Det er krisp på et smørbrød, da. Ja, reker og alt. Det er ikke noe mot å dele det. Rikelig er det kommer fra. Mm? Ja, bare ta. Nei, takk. Allergisk. Mot skalldyr. Altså? Akkurat, ja. Jeg beklager at jeg ler, men det er en smule. Nei, det er ikke bare en smule, det er ganske ironisk. På kanten til det hysteriske, spør du meg, men allergisk, ja. Tom her. Og du? Marius. Marius, ja. Hyggelig. Hyggelig. Men du ser ikke helt ut som en Marius. Hæ? Hva mener du? Ja, du vet hvordan det er. Man blir introdusert for et nytt menneske, og så får man på en måte et navn i hodet som man synes passer til den personen. På deg så ser jeg for meg noe mer enkelt. Et enstavelsesnavn, ikke et trestavelsesnavn. Du ser, ja, du ser enstavelses ut. Akkurat som meg, Tom. Hva er det du mener jeg burde hete, da? Ja. Ja, du kunne ha vært en Kim. I hvert fall en Finn. Dag, kanskje? Dag? Dag, ja. Det er et navn, du ikke hører så ofte lenger. Dag. Eller Roy. Roy? Ja. Roy? Jeg er ikke noen Roy. Ikke det? Roy? Nei, altså, jeg vet jo at du ikke er Roy. Men du kunne godt, jeg sier at du kunne godt se ut som en Roy. Jeg er en Marius, jeg er ikke noen Roy. Marius skal det være. Ikke noe problem. Marius er bra. Takk. Roy. Ja, du vet. Jeg har vært her så mange ganger. Så mange, mange ganger. Jeg har visualisert det gang på gang. Sånn som en utforkjører gjør, før han setter ut for løpet. Alt grundig planlagt. Nøye gjennomtenkt. Ingenting skal overlates til tilfeldighetene. Jeg har brukt år på å forberede meg mentalt. Ofte følte jeg meg klar. Men du vet. Feig. Eller hjertet var klart, men hodet var alltid det som holdt meg tilbake. Jeg var tøff her, men feig her. For å si det som Fleksnes, det er lett å si halleluja, men å gjøre det. Jeg skjønner ikke.
Hva mener du med halleluja? Jeg glem det da. Ta deg litt vin nå. Nei takk, jeg drikker ikke alkohol. Allergisk? Nei. Jeg ikke allergisk, jeg bare liker ikke smaken. Jeg liker ikke smaken av alkohol. Ja da. Kan du grunnen forstå det? Jeg tror ingen med hånd på hjertet kan si at jeg likte smaken av vin første gang de tok seg en slurk, eller en øl. Jeg har tenkt mye på det, gitt. Hvordan det var da jeg tok min første trekk av en sigarett. Det var brekninger, kvalme, svette og ubehag uten sidstykke. Men, det tok meg 30 år før jeg greide å slutte. Han vender seg til mye. Hei, Marius. Følg med nå. Hva tror du? 50 meter? 60 meter? 70? Ikke at det gjør noe fra eller til, men... Utfallet er uansett det samme. Oi! Steindev. Drapert over en stor stein. Ikke poetisk og vakkert som noe fra Shakespeare. En blodig og forvridd, som fra en skrekkens mester Stephen King. Men, kan jeg stille et personlig spørsmål? Hvorfor gjør du dette akkurat nå? Jeg vet ikke helt. Eller, jeg bare ingenting... Det gir noe mening lenger. Føler meg utelatt. Oversett. Ok, så... Ingenting har noe mening. Alt går imot deg på alle plan. Det er ikke noe lys i enden av tunnelen. Du har gitt opp. Du føler deg utelatt. Oversett. Veldig... Allment? Allment? Ja. Hva mener du med allment? Ja, du er ikke akkurat alene i verden om å føle at livet ikke gir noen mening lenger. Hvis alle som gir opp bestemmer seg for å feste en løkke rundt halsen, eller som deg, kaster deg ut fra en bro. Ja, det hadde ikke vært plass til deg og meg her i kveld. Det er ikke... Det hadde vært flere folk her enn på en landskap Ullevål. Ikke det. Du skjønner jo ikke... Ja, hva er det du ville si? Glem det. Om du har noe på hjertet, så finnes det vel ikke noen bedre plass å si det på enn her? Bare få det ut. Spytt ut, som det heter. Hva synes ikke du skal dømme meg uten å vite hvem jeg er og hva jeg har vært igjennom? Du... Selv om jeg ikke har noen fysisk arv, så betyr jo ikke det at jeg ikke har vært gjennom mitt eget lille helvete. Ja, jeg dømmer ikke. Det er ikke opp til meg å dømme. Dømme kan de gjøre i kirka. Men hva jeg kan gjøre, er å bedømme. Ut fra det jeg har observert hittil, så ser jeg ingen grunn til at du skal gi deg ut på noe du ikke helt har tenkt grundig gjennom. Er det en ting jeg har lært opp gjennom alle disse årene, så er det å lese mennesker. Føler jeg ganske god på det, faktisk. Jeg sitter ikke her fordi jeg har sett Schindlers liste en gang for mye. Jeg sitter her på grunn av alle de jeg har møtt. Alle de jeg har ødelagt. Alle de jeg har... forvoldt smerte.
Jeg har sett folk som så nedbrutte og ødelagte. At det eneste som holder dem oppe deres egen skygge. De du har ødelagt? Har du tatt liv av noen? Hva du prater om? Jeg vil ikke stå her sammen med en som kanskje kommer til å ta liv av meg. Seriøst? Her står du på kanten av livet ditt. Klar til å gi deg en brå slutt. Og så er du bekymret for at jeg skal ta liv av deg? Det er litt spesielt, for å si det mildt. Jeg håper du ser det selv. Jeg er kanskje litt tullete. Ja. Men du skjønner hva jeg mener, da? Nei, jo da. Jeg gjør det. Dette er litt sånn ny situasjon for meg. Tusen takk for det. Der er vi ved sakens kjerne. Det er helt nytt for deg. Dette er, ja, om jeg må få lov til å si det, lite gjennomtenkt. Jeg tror dette er gjort i et øyeblikks affekt, som det så fint heter. Jeg vil løte å spørre deg et par spørsmål. Ja, om det er ok. Hvordan er kjærlighetslivet ditt? Hvor er din utvalgte, den heldige partner? Heldige partner? Det er ikke noe med den titelen der ute for meg. Det finnes bladlus, noen type maur og bier som ikke trenger mannlig hjelp til å befrukte eggene. Det eksisterer flere vitenskapelige bevis på at i biologien finnes det arter som kan forplante seg helt uten sex. Av større dyr kan komodovaranen, som er en av de største nålevende øgleartene vi kjenner, befrukte eggene sine helt uten en makes hjelp. Disse store reptilene har en såkalt partenogenese, som er en reproduksjon av et embryo eller frø, uten at en mann har befruktet det. Det er dette man kjenner som en jomfrufødsel. Kommer deg ut litt. Ut blant folk. Du vet, folk. Jeg er alltid alene. Jeg drar hjem til mitt, og så... Hva faen er vitsen? Skal jeg sitte der da, i et hjørne og se som en jævla taper? Taper? Ja, taper. Det er ingen som er tapere. Det er bare snakk om... Det er rett og slett bare snakk om tilfeldigheter. Tilfeldigheter i tid og rom. I stedet for å gå til høyre, så har man valgt å gå til venstre. Og hvis det er nok til å få noen til å være en taper, så er det alt for enkelt. Men, bør jeg spørre hva du jobber med? Ja, jeg har søkt om... Jeg har vært på et intervju. Bare et øyeblikk, så skal vi sette i gang. Ja, de forstår selvfølgelig at dette er en drift med meget høy kompetanse innen faglig personalorienterte strukturprosesser. Vi har hatt et voldsomt antall søkere til den utlyste stillingen, og vi er ganske sikre på at vi i løpet av dagen vil ha en verdig kandidat som vil fylle den plassen der. Så, hvorfor skulle vi ansette deg? Hei, er du her enda, eller? Ja. Bare fortell litt om deg selv. Ja, jeg har jo jobbet med... Ja, masse
Tall, regnskap. Men akkurat nå så... Så har jeg ikke noe jobb. Drømmer, det har du vel. Drømmer om det gode liv, ja. Eller jeg har jo hatt det, da. Men du vet. Nei, det vet jeg faktisk ikke. Men det er som du sa tidligere, det er så lett å si halleluja. Men det er det å gjøre, da. Så. Ja, det stemmer. Men jeg sa ikke at det var umulig. Du må ikke knuse drømmene dine, selv om verden rundt deg slår litt sprekker. Det hørtes ikke bra ut. Det hørtes alvorlig ut. Håper det gikk bra. Det tror jeg ikke gikk bra i det hele tatt. Man har lov å håpe. La meg fortelle deg noe om håp. En aldri så liten historie. Det var en fredag ettermiddag på ballongfabrikken, hvor en av de ansatte ble sendt ned i kjelleren for å ta en siste sjekk på ballongene som nylig var blitt testet. I det han er der inne, smekkes døren igjen bak ham, og han er fanget i rommet. I panikk dundrer han løs på døren i håp om at noen vil høre ham. Men til ingen nytte. Stresset går han frem og tilbake i rommet på leting etter en løsning. Han stopper opp og ser til sin store forskrekkelse at vifta som pumper oksygen inn i rommet er i ferd med å stoppe. Bekymret setter han seg ned for å samle tankene sine. Han blir nødt til å finne en løsning, og det er fort. Det vil ikke være nok oksygen igjen i rommet til at han vil overleve. Han ser seg rundt, bøyer seg så ned og griper fatt i en av de mange ballongene som ligger på gulvet. Han river den opp med tennene og inhalerer det han kan. Alt oksygen som er i ballongen fyller nå lungene hans. Så selv om han var i en desperat situasjon, fant han allikevel en utvei. Han fant håp. Så lenge det er ballonger, er det håp. Jeg har rekkverket øyeblikkelig. Dette er ikke noen lekeplass for unger. Det er ikke lov til å stå på utsiden av bra. Kom du over på andre siden med en gang. Det er livsfarlig. Det er liksom derfor vi er her. Det er Marius her. Han har tenkt å hoppe fra brua. Hoppe? Roland, dette fikser vi. Bare stå stille. Berg? Tom Berg? Ja, det stemmer. Det er riktig det, ja. Hva gjør du på utsiden av broa? Hvem blant annet har med deg vært som foregår her? Kom dere opp på andre siden øyeblikkelig! Nei! Oi! Forsiktig. Går det bra? Du! Synes du skal ta litt rolig med den der lommelykta? Og for å svare på spørsmålet ditt, så er det helt opplagt hva som foregår her. Halvfatningen. Ok, tenk langt. Da vet du hva du heter! Han kjenner sikkert mange. Men det handler ikke dette om meg. Slapp av, bare pust. Ikke vel handler om deg. Kan dere være så snill og komme dere over på andre siden? Så snille kan vi ikke være, dessverre.
please, Daga. Hei! Du kan ikke være her. Du må forlate området. Jeg har akkurat ankommet, jo. Kan ikke du... Kan ikke jeg få litt mer spotlight her nå? Skal vi se. Du må gå. Du må forlate området. Nei, men jeg har jo akkurat ankommet. Jeg har kan du være så snill og gå den veien? Nei, jeg skal den veien, jeg skjønner. Nei, du skal... Oi, sånn. Nei, men det var litt sånn macho fint. Nå må du roe deg litt ned. Du... Jeg er kvalm. Hva sa du? Kvalm. Du. Det er bare realiteten som gjør deg kvalm. Endelig har dette kommunisert med dette. Vær snill og gå den veien. Du er skikkelig kjekk. Tusen takk. Og så er du så høy. Du, typen til søsteren min, han var høy. Han nå må var du roe deg litt. Selv om han hadde sånn langt hår, nå må du høre så på meg. Du må, jeg skalla ut. Du må komme deg hjem. Fikk du med deg det? Du, hører du hva jeg sier nå, eller? Jeg bor her. Nå må du høre på hva jeg sier. Du! Det er noe der ute. Der, på andre siden av gjerdet der. Det er så innmari farlig. Skal ikke du... Nå må du komme deg vekk herfra. Skal ikke du ordne opp i det der? Du må la meg gjøre jobben din, ok? Hei, Sutton! Nå må du komme deg vekk herfra. Du, har ikke jeg sett deg før? Samme av det. Du, går det bra, eller? Går det bra med deg? Jeg vil heller det store spørsmålet. Du! Det er en til der ute sammen med den. Nå må du være så snill og høre etter. Hører du hva jeg sier? Du må gå den veien. Nå har jeg veldig øresus. Ja, da må du gå hjem og legge deg. Men hei, dere. Jeg er bitte litt grann av politi. Så hvis dere trenger litt hjelp, så stille. Vi klarer å finne selv, vi. Det går bra. Så må du komme deg vekk herfra. Skal vi se. Du, jeg er litt politi. Hvis dere trenger litt hjelp. Hvis ikke du roer deg nå, så må jeg sette deg håndjern. Skjønner du det? Håndjern? Du? Dere blir her, og du blir med meg. Ja. Det var ganske macho, men det er ikke første gang jeg har vært i håndjern. Altså. Gi meg den lua. Åh. Hvor er håndjernene? Men... Den veien. Kom igjen. Åh, det var litt godt også. Oi, se her, ja. Det var skikkelig macho. Hva skal du? Jeg skal gjøre det jeg kom hit for å gjøre. Kom hit for å gjøre hva? Hva mener du? Gjøre hva? På et tidspunkt i kveld, så hadde du og jeg det samme mål. Men på helt forskjellig grunnlag. Nå tror jeg ikke det målet er det samme lenger. Hvilke mål? Du snakker om, mener du, samme mål? På et tidspunkt, ja. Men nå har vi ikke det lenger. Mitt mål har vært klart i hele kveld. Men ikke ditt. Veldig kikk, altså. Hva så det? Ok, er vi der, ja. Det har vært veldig hyggelig, Marius. Nå blir du her? Ja. Sitter her? Ja. Lykke til, gutter. Dere i morgen. Stå stille! Nei! Nei! Takk for alt. Nei! Nei! Nei, nei, nei! Sentralen kaller. Tango 33 Alfa.
sikre et ulykkessted. Kom!